Ja, hva sier du, gutter? Sånn vemodig hjørne. Ja, men det jo litt vemodig. En hyggelig gest fra Kristiansand String Swing Ensemble til dere to. Ja, Det får den si. Morten Harket, Magne Furuholm, velkommen hit til oss. Ja, nå det like før det braker løs. Vi skal snakke mye om de turnéene dere skal ut på, men aller først, hvordan har sommeren vært? Morten, forresten, apropos Kristiansand, har du vært på hytta di i Kristiansand? Det ble mange ting på en gang. Jeg har, ja. Jeg har vært der noe. Det har jo vært en relativt hektisk sommer, egentlig. Vi har fartet mye. Men vi har også vært litt hjemme. Ja. Hatt litt fri. Magne, på ferien din? Eller, Nei, jeg kom akkurat fra en fantastisk tur i Japan med familien. Oi. Benyttet anledningen etter at vi var der med å ha avsluttet vår Asia. Altså en del av denne avskjedsturneen jo liksom å krysse av på kalenderen alle de stedene man har vært opp igjennom. Og vi gjorde 2 konserter i Tokyo, og så dro vi videre litt sånn opp i fjellene og bodde hos buddhistmunker. Jeg spilte faktisk i Osaka også. det? Ja, når de begynner nesten å vokse sammen da. Så Men når dere bor sammen med buddhistmunker med familien? Ja, Ja. det jo en veldig sterk opplevelse det. Så, Hvordan hverdagen da, liksom? Ja, da det opp 6 da. Ja. Og ha sånn timelang seremoni hvor man sitter på gulvet og blir nummende i beina etter hvert, fordi man ikke vant til å sitte med beina i kors, men vi... Hva gir det deg, liksom? Eller, ja. En annerledes hverdag, innblikk i en annen hverdag. Spennende. Morten, nå det en avskjedsturné som det legger ut på. Det det. Og nå har den Garanterer du nå har den at kommet hit. det siste, det hadde du en i 1993? Nei. Nei, det stemmer ikke. I 93 så falt vi egentlig bare fra hverandre etter litt sånn Uvenner? battle fatigue, altså at vi hadde vært igjennom så mye og fikk lyst til å gjøre noe annet, og det skjedde egentlig bare sånn helt av seg selv. Ja, det gjorde det. Dette jo en veldig sånn tydelig, hvor vi har sagt at nå det nok, nå oppsummerer vi på en kul måte, og gir oss mens leken god, som det heter. Ja, fortell litt. Det har nå i vår vært i USA, Sør-Amerika. Ja, og Asia da, og nå blir det de første store farvelkonsertene i Norge. På lørdag det jo da... Det har vært en del i Europa generelt også, så langt. På lørdag så det... Ullevål. Ullevål. Og jeg leste litt i manus i går at dette blir svære greier. Kan dere ikke fortelle litt? Morten, fortell litt om rigget på lørdag. Jeg skal fortelle om rigget. Ja. Magne, Det vet jeg litt, meg å kanskje. fortelle om rigget på lørdag. Det ganske svært. Det et svært rigg dere har satt i gang, ikke sant? Altså, vi hadde jo 3 utsolgte avskjedskonserter liksom, som gikk veldig sånn opp under jul. Vi avslutter jo i Norge. Og så ble det da tydelig at det var et ønske om at flere hadde lyst til å liksom, dele en avskjedsturné med oss. Så da la vi jo ut disse stadionkonsertene som vi nå skal gjøre for salg, og nå ser det ut at vi kommer til å bli 30 000 på Ullevål, og det tror jeg litt sånn at man går med kubein for å få inn de siste, men vi har jo gjort det vi kunne for å liksom gjøre det så storslagent vi kan, altså vi har tatt med oss en kjempesvær produksjon. Noe av det største som har vært i Norge, mener jeg. Ja, jeg vet ikke om vi skal konkurrere med YouTube altså det mange måter å gjøre det svært på, men på Ullevål det liksom du har noen muligheter, og vi har valgt å liksom ta det så langt vi kunne da. Ja. Men altså, det ikke noe sånn hovedfokus på det. Det bare, altså, du vil oppleve det som publikum, så vil du oppleve det som fullt og helt, tror jeg bare. Gleder du deg til det, Morten? Ja, bitte grann. Ja. Jeg gjør jo det. Hvorfor sier du bitte grann? Siden du spør. Ja. Nei, jeg gjør jo det. Det jo også flott at det har blitt en sånn respons på det. Det blir jo en svær turné nå. Det jo allerede en slags rekordturné, rett og slett. Så når vi solgte ut de 3 julekonsertene, kan du si, som avslutning, såpass hurtig, så skjønte vi at vi trengte å gjøre noe mer. Og så ble det snakk om... Var det utlendinger som hadde kjøpt konsertene, altså fans fra hele verden som kjøpte de
i Spektrum. Så Og når vi da så på det, så var det jo snakk om, hva gjør vi da liksom? Gjør vi Ullevål, eller hva gjør vi? Og så ble det litt feil på en måte å bare fokusere Oslo. Og da hadde vi på en måte ikke noe annet valg, det var litt enten eller. Og da gikk vi for en sånn... Skal vi ta byene i full fart? Oslo, Bergen, Stavanger, Trondheim, Tromsø. Og så Kristiansand. Og så Kristiansand, Du, nesten 30 år siden det møttes første gang. Ja, føles lenger. Det står om det i boka hvordan det begynte. Du hadde et band på Manglerud sammen med Paul Vodkar. Vi hadde vår spede begynnelse der på... Ja. Hadde gitt ut plate med... Vi selvfinansierte en plate under navnet Bridges. Vi var relativt Doors-inspirerte. Stemmer det? Selgde 600 eksemplar. Du var kjent, slo gjennom som sanger i Asker. Det vet jeg ikke. Stod det på har jeg ikke hørt om før nå, men det var... Han meget stor i eget gutterom. Ja, vi var vel alle... Jeg reagerer litt på den spede begynnelsen man snakker om, for jeg tror ikke de var små i egne øyne. Det var heller ikke jeg. Hvordan var de store når de møtte? Var det liksom verdensmestere når de møttes? Nei, men vi visste nok alle, jeg tror vi kjente igjen noe i hverandre, eller det er jeg helt sikker på. En overbevisning om hva vi måtte gjøre for å få det til, og at vi skulle få det til, hva vi ville, var vi ikke i tvil om. Men hva er det som gjør? Det er jo utallige sånne gutteband og med drømmer og ønsker. Dere tok noen sjanser, men hva er det som... For nå har dere holdt på så lenge og har lykkes så bra at det kan dere vel være særlig på å si. Hva er det som gjorde at dere lykkes? Mange har du tenkt på det noen ganger? Ja, man blir jo tvunget til å tenke på det, for man blir spurt om det ofte. Ja. Så det er vel nærliggende å tro at vi sammen har laget en kjemi da, som er litt spesiell. Vi er tre ganske forskjellige og sterke personligheter hver for oss, og den dynamikken har sikkert vært en del av det. Og så er det klart at du må sette deg i en posisjon hvor ting kan skje. Altså, det er et ordtak som heter «flaks favoriserer det forberedte sinn». Og jeg tror egentlig at staheten vår er det som har vært den største grunnen til at det faktisk skjedde noe. Altså, så kommer alle ting selvfølgelig... Så er det en liten dose talent og sånn da, selvfølgelig. Jo, men man regner med at liksom, det er en del av det uansett. Men arbeidet med det og staheten, at man ikke er villig til å gi seg, at man går liksom gjennom betong for det man tror på, det tror jeg ikke kan undervurderes. Men heller ikke det å faktisk tro på det. Den ekte... grunnleggende troen på en måte, som er en tro som handler om å vite. En overbevisning som ikke trenger noen andre form for beviser, for de vil komme. Og når de da kommer, så er det på vei videre, på en måte. Jeg tror det er en veldig sentral del av det også. Nå runder det jo av, og mange er jo sikkert veldig lei seg for det, men hvis de ser tilbake igjen på disse 25 år, da, så sier det slo skikkelig gjennom. Er det et høydepunkt? Har det et høydepunkt hva som... Helt. Da vil jeg kjapt bare si at vi lever av og i høydepunkter. Det er det vi driver med. Alle konserter en høydepunkt? Høydepunkter er det vi holder på med, egentlig. Det er vår business. Men det må jo være et eller annet det å synge for... Jo, men for oss så blir da et høydepunkt noe annet. For altså det som skiller seg ut fra det som skiller seg ut, er det du egentlig spør om. Bare for å sette det liksom egentlig riktig... Hva er det høyeste høydepunktet? Ja, hva er det høyeste? Derfor blir det ofte litt sånn spesielle ting som skjer underveis. Ting som skjer uventet og sånn, som er... Men det er klart at sånne høydepunkter du spør om her, er blant annet Maracana i Rio, hvor vi oppdager etterpå at vi har spilt for så mange mennesker som vi da gjorde. Hvor mange var det? Ja, det var vel rundt, jeg tror det var 194 000. Ja. 271. Det er helt vanvittig. Ja, i dag er det blitt 270. Nei, altså jeg tenkte 194 271, det var såpass, altså to som har snakket seg. Har du et annet høydepunkt? Ja, jeg satser jo på at liksom vi nå går mot det endelige høydepunkt 4. desember. Jeg vet ikke, det er veldig mange høydepunkter. Det var selvfølgelig det er et enormt høydepunkt, og som vi har vært nødt til å etter hvert omfavne som et veldig definerende øyeblikk i vår karriere. Det er ikke noe tvil om at hvis vi hadde fortsatt som band i 10 år til, så måtte du se for deg selv som 60-åring, eller for den saks skyld 70-åring, stå og spille Take On Me på scenen, og
Det er det jeg har ikke noe imot det. Jeg synes det kan være... Nei, men du har mer imot å se meg gjøre det. Men publikum får... Men altså, det jeg mener å si da, er at jeg synes ikke det er noe gærent til at folk velger å gjøre det, men da er det det du gjør. Da er det det du på en måte må akseptere. Og så har man kanskje nå lyst til å gjøre noe annet. Alternativet er jo å late som det ikke er den som var suksess. Altså på en måte bruke tid på det og overbevise både deg selv og publikum om at det var noe annet. Men da blir det lett litt patetisk. Så jeg føler at vi har liksom valgt å gjøre det på noen måte nå. Jeg tviler på at publikum ville akseptert det, at dere velger noe annet. Men du, dette med kjendislivet som dere også har levd, og lever, ikke minst. Hvordan forholder dere til det per i dag, liksom? Morten? Ja, da er jeg litt usikker på hva du spør om, for det er Nei, jo... hvordan synes du det er å være kjendis? Altså, du er en rockestjerne. Du håndterer det bare. Det er jo en del av en virkelighet, for det er en del av det jeg er. Samtidig som jeg også da bare er meg selv. Trives du med det? Som en helt vanlig fyr, liksom. Så det er egentlig først og fremst noe du må håndtere. Det har mye spenninger i seg. En del av de er positive, noen av de er ikke det. Ideen om at en kjent person skal være tilgjengelig for offentligheten i en virksomhetssammenheng er jo helt absurd. Men den lever vi med på kroppen, kan du si. Magne, hvordan ser du på det? Nei, jeg ser ikke så mye på det. Nei, du prøver å unngå det? Nei, altså jeg lever mitt liv og prøver å være høflig og ordentlig, sånn som alle andre. Men du vet, det egentlige jetset-miljøet som man snakker om i mediene til dels, det er kanskje ikke så mye disse nå for tiden, men det er i all enkelhet bare mennesker som da lever med media som en del av, men som finner en plass hvor de kan treffes og være seg selv. Ok, takk for at du kom her. Etter nyttår så er det blanke ark. Vi får ikke tid til å høre. Og fargestifter til. Og fargestifter som du sikkert skal bruke. Har du et helt andre planer, Morten? Nei, det er nok en palett der også. Kunstmaler. Takk for at du kom, Tvi med konsertene. Vi må minne om... Ligger en paljett i din Paljetter, ja. Vi må minne om konkurransen vår. Gå inn på tv2.no/gmn. Der kan du få vinne 2 billetter til konserten på lørdag. Og du får også møte gutta etterpå. Det er også 9 signerte plater som du har muligheten til å vinne, pluss en del annen stæsj. Så hiv det på, gå inn på våre nettsider. Tusen takk for at du kom, Morten og Magne. Lykke til med avskjedsturneen. Takk. Ja, det var første dagen for God morgen Norge etter sommeren. I morgen er det tirsdag, og vi er selvfølgelig på plass igjen.